Visste du at risiko kan gi trygghet? Da jeg var i tidlig 20-årene, så var jeg i et forhold som jeg synes var veldig, veldig smertefullt. Først, da jeg var i ungdommen, så hadde jeg vært i en relasjon hvor jeg kjente jo etter ikke så lang tid at det er ikke her jeg skal være, men jeg klarte ikke å komme meg ut, og jeg følte meg fastlåst, og det gikk et par år før jeg klarte å bryte løs ut av det forholdet. Og så gikk det noen år, og så var det inn i en relasjon igjen, og så var det egentlig akkurat det samme mønstret som utspilte seg enda en gang, hvor jeg på et tidspunkt følte at jeg var så investert følelsesmessig i forholdet, at når jeg skjønte at oi sann, dette her var ikke et bra forhold for meg, så brukte jeg flere år faktisk på å klare å bryte ut av det, og i mellomtiden var det smertefullt, det var vondt, det gnagde på selvtilliten min, og gjorde at jeg følte meg mindre og mindre hver eneste dag. Så la oss snakke om det med trygghet og risiko, og også 3 prinsipper som vil hjelpe deg med å kunne oppnå enda mer trygghet i livet ditt, faktisk gjennom risiko. Og så skal jeg forklare hvordan denne historien relaterer til akkurat det. Det første vi vil være klar over, det er at vi kan faktisk ikke velge bort risiko. Veldig mange mennesker tror at det er mulig å velge bort risiko, men livet det er risiko det. Det er risiko, og ingen av oss slipper ut av det i livet. Det vet vi alle sammen. Så det er klart at det er risiko med å skulle gjøre noe du aldri har gjort før. Gå for en drøm. Starte et nytt prosjekt, gå inn i en ny relasjon, gå ut av en relasjon som du ikke er glad for å være i. Alt sammen er risiko, og det er risiko å bli værende der du er. Det er også en risiko. Det er en risiko å komme til slutten av livet og oppdage at ja, jeg gikk aldri for den drømmen. Eller jeg gikk aldri virkelig for den relasjonen og fikk ikke vite hva den kunne bli. Eller jeg gikk aldri ut av den relasjonen, så jeg ble bare værende et sted hvor jeg ikke hadde det godt. Eller jeg tok aldri den sjansen, skrev aldri den boka, gjorde ikke den forskjellen for andre mennesker som jeg kunne gjøre. Det er også en risiko. Legge hodet på puta for aller siste gang, og innse at du levde ikke sånn som du virkelig ønsket å leve. Så når vi tenker at vi kan velge bort risiko, så vil vi være klar over at det kan vi ikke. Men det vi kan gjøre er å velge hva slags type risiko er det jeg vil ta i livet mitt. Og det andre prinsippet handler om smerten ved å være fastlåst i den ukomfortable komfortzonen. Så hvorfor var det så vanskelig for meg å bryte ut av disse relasjonene? For jeg visste at jeg hadde det vondt, det var ikke godt å være meg i det, og allikevel så var det noe som trakk meg tilbake og trakk meg tilbake og trakk meg tilbake. Og kanskje har du vært der selv flere ganger i løpet av livet, at du trekkes tilbake til noe som du vet at det ikke er bra for deg, men så gjør du det likevel, eller du blir der likevel. Og det er jo et veldig interessant fenomen. Saken er jo det, at i løpet av en liten stund så er jo dette blitt min komfortzone. Det er dette nervesystemet mitt er vant til. Nervesystemet mitt er rigget for akkurat dette. Jeg vet hva det er kjent for meg, jeg vet hva jeg kan forvente. Mens hvis jeg bryter ut av det, så vet jeg jo ikke hva som er på utsiden der. Så der er vi igjen med risiko. At en del av meg vil jo da prøve, og en del av deg, ikke sant? For sånn er det med oss alle mennesker, vi prøver å få oss til eller å overbevise oss om at det er veldig skummelt å bryte ut av det som er kjent, og at det er trygt å bli værende igjen i det kjente. Og igjen så er det jo risiko uansett. Det er risiko å bli værende i noe som vi vet ikke er godt for oss. Og det er en risiko å bryte ut av det, fordi vi vet ikke hva som venter der, men hvilken risiko er det jeg er villig til å ta? Og når jeg sier den ukomfortable komfortzonen, så er det et uttrykk jeg ofte bruker, nettopp på grunn av det, at det er komfortzonen i form av at jeg vet hva det er kjent, her vet jeg omtrent noenlunde hva jeg får,
Men det den ukomfortable komfortsonen, fordi det jo ikke komfortabelt egentlig. Og det ikke alt jeg vil ha i livet mitt. Det jo ikke alt det jeg ønsker meg. Jeg ønsker meg så mye mer. Og derfor det den ukomfortable komfortsonen. Og i den komfortsonen så det smertefullt å være der, og det smertefullt å bryte løs. Så vil vi alltid veie disse to mot hverandre. Smerten ved å bryte ut av noe, og kontra smerten ved det å bli værende i noe som ikke kjennes bra. Så tilbake til dette med at vi faktisk kan oppleve mer trygghet ved å gjøre ting som vi også kan oppfatte som risikofylte. Jeg skal fortelle en litt pinlig historie, og det fra jeg tror det var tidlig i tenårene. Og så jeg den filmen Haisommer 1. Kanskje så du den? Den jo fra 80-tallet, en eller annen gang, 1980-tallet. Og jeg husker at jeg så den filmen, og jeg har alltid hatt en veldig livlig fantasi, lever meg veldig lett inn i ting. Så jeg kan huske at da vi skulle ha svømmeundervisning på skolen, uka etter dette, så var jeg redd for å gå i vannet. Og med en gang jeg fikk kroppen ned i vannet, så hørte jeg den der lyden, og jeg begynte å innbille meg at det var hai etter meg, og jeg klarte selvfølgelig å overbevise meg selv om at Anne, det ikke hai i svømmebassenget her. Men det som faktisk skjedde var at jeg mange år etter det sluttet fullstendig å bade i sjøen, i havet, i alt som var av vann ute i naturen. Og der jeg ikke kunne se fullstendig hva som var under vann. Og det startet som et sånt ubehag. Jeg synes det var litt ubehagelig. Og etter hvert, når jeg lot den frykten få lov til å vinne gang på gang, ved at jeg ikke faktisk gikk og bada, så ble den bare sterkere og større over tid. Så det jeg har oppdaget gjennom livet, jo at ved å bli værende inne i den ukomfortable komfortsonen, så føler jeg meg jo ikke tryggere. Det en sånn innbildning vi kan ha om at hvis jeg blir værende der, så det trygt. Men ofte det sånn med oss mennesker at dess mer vi lar den frykten for å bevege oss utenfor komfortsonen får lov til å vinne, dess oftere vi gjør det, dess mer redde blir vi, dess mer engstelig blir vi, dess mindre tør vi å gjøre ting, og til slutt så blir livet vårt bare en veldig, veldig liten sirkel av det vi orker og tør å gjøre. Og det ser vi jo på noen mennesker som har levd et langt liv, hvor de lar den delen av seg få lov å vinne igjen og igjen. Så kommer det veldig mye engstelse og uro etter hvert. Så den ideen om at hvis jeg bare blir værende inn i komfortsonen min, så det trygt, den faktisk ikke sann. Det som trygt, det å oppleve at verden utenfor god, at jeg kan gå for drømmene mine, jeg kan oppleve nye ting, jeg kan ta sjanser, og jeg lander på begge beina hver eneste gang uansett. Noen ganger på en god måte, noen ganger ikke like god, og likevel så går det bra, og alt ordner seg. Og der jo tryggheten. Tryggheten min i vissheten om at jeg hele tiden koblet på alt som og den energien som skapte solen og månen og stjernene, jeg ikke frakoblet fra det. Jeg har alt jeg trenger, alt godt, og jeg kan faktisk bevege meg utenfor det som kjent og trygt, og oppleve at jeg lander på begge beina hver eneste gang, på den ene eller den andre måten, og kanskje på rumpa noen ganger. Så et annet eksempel jo tilbake til historien som vi startet med, at jeg merket jo at i de to relasjonene som jeg hadde da jeg var i ungdommen og tidlig 20-årene der, så ble jeg jo ikke en tryggere person av å bli værende inne i den komfortsonen der. Jeg oppdaget at jeg ble jo det helt motsatt av det. Jeg ble mindre trygg, jeg ble en mer frynsete versjon av den jeg Og i dag, hvor jeg en person som jeg vil si i høy grad, gjør nye ting, kaster meg utfor, prøver meg på ting som jeg ikke vet hvordan kommer til å gå, så føler jeg meg mye tryggere i meg selv enn jeg gjorde da jeg prøvde å klamre meg fast i komfortsonen. Hvis du synes det vanskelig å navigere gjennom utfordringer og bryte ut av noe som og at du redd for det, og du ønsker å lære deg å være enda stødigere i deg selv, så har jeg faktisk en helt gratis mesterklasse
hvor jeg gir deg mine aller beste verktøy i hvordan du står stødig gjennom enhver situasjon i livet. Og apropos komfortsonen, så har jeg en video om det som du kan se på her. Husk å like videoen og abonnere på kanalen, og vi ses i neste video.